Jeg spurte den jo mange ganger, vi prater jo mye liksom om sånn, ja, ja, men Ola, hvis du blir sittende igjen her alene, hva vil du gjøre hvis du blir alene? Da vil den bare stenge igjen alle dørene, bare bruke bad og soverom, og han vil bare fortsette å bo her, sa han. Men du da, sa han, nei, jeg kommer til å flytte deg dagen etter, sa han. Jeg har ikke gjort det da. Jeg får vel ta vare på det videre da. Nei, det blir annerledes, du blir alene, det blir stille og... Jeg har liksom ingenting å drive med da. Jeg må jo komme meg ut selv, det skjønner jeg jo da. For det er ingen som kommer her og tar meg med. Nei, det er liksom... Nei, jeg synes det har vært størselig. Han kom hjem fra utenlandsreise da. Han og Madeleine hadde vært ute i 4 uker, vel? Og da følte han seg sliten. Så jeg fikk en til legen, det var vel i august. Fikk en til legen. Og da fikk han medisin mot diabetes 1, da sprøyter og hele pakka. Men så sendte hun på røntgen, så hun hadde nok en mistanke. Da var han på røntgen, og da fikk han fort beskjed at han hadde bukspyttkjertelkreft. Så spurte han, hvor lenge har jeg igjen da? Sånn. Og så satt jeg og tenkte, 5 år tenkte jeg. Og så sier han, 1 år, sier han, legen. Men hvis du tar operasjon, for at du er såpass sprek og liksom, til å være såpass gammel, da, så hadde han liksom, var han sprek da. Så han kunne få operasjon hvis han ville. Og det ville han jo selvfølgelig. Og så da skulle han ligge 1 uke på Rikshospitalet og 1 uke på Ahus. For det var en stor operasjon. Og så gikk det 6 dager, så ringte han. Kunne komme og hente han. Og så spørte jeg liksom, du skulle jo på Ahus. Nei, han skulle ikke da, han skulle hjem igjen. For jeg hadde sagt at han var såpass bra, så han kunne reise hjem igjen. Men han har faktisk skrivet seg ut på selv da. Han ville ikke være det, han ville hjem til sin kone, står det i journalen. Så måtte han begynne på cellegift igjen da, vet du, etter en operasjon. Og da gikk han jo på det hver uke, fram til oktober. Og så reiste han på rehabilitering i 4 uker. Jeg var der 2 ganger om dagen da. På formiddagen, og så var jeg hjemme en tur, og så dro jeg ned rett og sånn. Men på lørdagen, da var det nesten. For da sa jeg da at, ta klem hånda mi hardt. Og det gjorde den. Det var det siste. På lørdag. Så døde han da på natt til mandag. Vi drev jo så hvem vi skulle kontakte da. Men så fikk jeg jo et hint fra søstra mi at det var litt nytt på Rålt da, som ikke vi visste om. Så da tok vi kontakt der. Det var klokka nesten 10 på kveld, så det husker jeg godt. Og han mann var så hyggelig. Og så sier jeg, vi tar dem. Så jeg bestemte det med han da, at vi skulle bli oppringt neste dag da. Og da var det vel du som ringte da. Så da var vi i gang med planlegging på tirsdag. Og så ble det jo begravelse eller bisettelse da allerede på onsdag 18. mai. Men vi fikk jo veldig god hjelp fra verden da, så det gikk jo veldig bra. Vi gjorde det. Følte oss veldig trygge da, at det var bra opplegg. Så det ble veldig bra. Og han hadde blå klær på seg, for det hadde jeg levert på sykehjem, så det hadde vi hatt på han der. Så, og blomsten og alt som kom i sånn båredekorasjon, det var jo blått og hvitt, det var jo så veldig fint. Og så hadde vi mange andre ting da, som vi hadde med bilder og litt forskjellig. Krosssykkel og... Og til og med nå her, så traff jeg en dame som ikke jeg kjenner så veldig godt. Og da måtte jeg bare si at hun hadde vært i bisettelsen, og det hadde vært så fint, og det var en verdig avslutning på livet seg. Og det synes jeg var veldig hyggelig å høre da. For hun hadde jo kjent han i mange år før meg, og... Så det synes jeg var veldig fint. Jeg har fått mange fine tilbakemeldinger på det. Det er så mange ting som du skulle ha pratet om, og... Det er så mye sånt dette, som du tenker på etterpå. Da. Og så ligger jeg om kvelden, så ligger jeg liksom og tenker. Tenker på hvert rom i hele huset her. Liksom, ja, der har vi det, ja, der har vi det, ja. Så kommer jeg på noen bilder som jeg må se på. Det er litt sånn. Og jeg synes det har vært vanskelig. Men jeg synes det begynner å gå bedre nå. Jeg gjør det.